Hvem er i stand til å gjøre noe så bestialsk som å voldta og drepe en 71 år gammel mann? Det verste av alt er at pensjonisten Ronald Ramm fra Larvik sannsynligvis kjente drapsmannen. Velkommen til Fornemmelse for mord. I dag handler det om et av norgeshistoriens råeste drap. Men først skal vi se hva som skjedde etter forrige program, da vi satte søkelyset på Jan Wiborgs mystiske dødsfall. Sivilingeniør Jan Wiborg hevdet han kunne bevise hvem som fusket med værmålingene på Hurum, da Stortinget skulle vedta ny hovedflyplass. Det ligger i organiseringen gjennom prosjektet, hvem som har hatt posisjoner til å kunne gjøre det. Og det er... Men før han rakk å offentliggjøre noe om dette, ble han funnet død etter et fall fra hotellrommet sitt i København. Mange tviler på at det var selvmord. Fornemmelse for mord fikk i nærmere 40 tips og henvendelser etter programmet. Men en endelig oppklaring kan bli vanskelig. Nå til saken der politiet har drapsmannens DNA-profil, men likevel ikke har klart å ta han. Den 71 år gamle pensjonisten Ronald Ramm fra Larvik ble voldtatt og drept i sitt eget hjem i 1995. Brutaliteten kjente ingen grenser. Til og med katten hans ble drept. Nå vil Ronald Ramms familie at klarsynte skal hjelpe politiet å finne nye spor, slik at de endelig kan få et svar på hva som skjedde. Ja, motivet var helt klart stjæle. Slet ingen tvil. Det var for å stjele. Ramm-saken har blitt mye omtalt i media. Derfor bruker vi denne gangen en klarsynt fra Danmark. Jeg ser også det at Ronald, han har vært sjanseløs. At de har vært to. At en har holdt dem. Jeg ser også det at de hadde fått slag mot magen. Jeg kan ikke føde, men det er noe her. Det har noe med våpen å gjøre. Fordi at personen var kjent av offeret, så utarter det seg på en vild grotesk måte. Senere i sendingen skal vi se at de klarsynte finner nye spor. Ronald Ramm visste at noen var ute etter pengene hans. Derfor kjøpte han seg hagle til selvforsvar. Men da drapsmannen plutselig sto i døra, rakk han ikke å forsvare seg. 71 år gamle Ronald Ramm var sterkere enn de fleste 20-åringer. Det kan jeg med trygghet si. Sverre Tvetne var barndomsvenn av Ramm. Senere ble de tilfeldigvis naboer på Rødberg utenfor Larvik. Vi bygde her for 35 år siden. Og en 5 år etterpå vel, så bygde Ronald Ramm der nede. Helt til det siste viste Ramm at han hadde kjempekrefter. Han bar store mengder stein til eiendommen sin. Han hadde sett en steinsetning inn på Farris-fabrikken. Den syntes han var så veldig fin. Så tenkte han, nå skulle jeg gjøre det samme her på tomta mi. Og da måtte han ned til sjøen. Det var ca. 400 meter. Og der nede gikk han da og samlet stein. Han måtte bære det opp for å være en fjellrabbe. Bære det opp og så opp i Trulleborg. Og det var fullt. Da dro han det opp på den gåstien der, med røtter og alt mulig som staga imot. Men det gjorde han ingenting. Ramm var en bestemt mann. Han holdt nøye orden i tingene sine, og det var få han stolte på. Verdifulle gjenstander, smykker og sparepenger oppbevarte han hjemme i en safe i kjelleren. Formuen hans var på flere hundre tusen kroner. Mye av pengene lå i safen. Ronald Ramm sparte og samlet på det meste. Han var ofte å se i bruktbutikker i Larvik, men Ramm var løsmunnet om alt han eide. Det skulle bli hans bane. Han kunne gjerne stå på torvet i Larvik og fortelle om det han hadde kjøpt og det han hadde hjemme. Ja. Så det var mange som visste at han hadde verdier som ja, hjemme? Ja, ja, det er helt sikkert. La meg si det på den måten at han ville vise seg at han var den som hadde verdier i huset. Ja. Og var det en som kom og sa at han hadde det og det, så ville Ronald kjøpe dem en gang. En av de siste observasjonene av Ronald Ramm ble gjort her på torget i Larvik. Den 30. november 1995 var Ramm her for å se på at julegrana ble tent. Ramm sto der alene. Noen måneder tidligere døde kona etter lang tid sykeleie.
men selv var han i bra form. Riktig nok hadde han pådratt seg angina, men han tok medisiner mot dette. Ram var mye på farten og hadde akkurat kjøpt seg en ny moped. Klokka 17:30 denne kvelden forlater han torget. Fra Larvik sentrum følger Ram den trafikerte Stavernveien. Etter ca. 3 kilometer kommer han til avkjøringen mot Rødberg. Og i krysset her blir han sett i live for siste gang. Fra krysset er det noen få hundre meter til Rødbergsvingen. Litt nedi i veien her ligger huset hans. Hjemme venter katten, som nå er det eneste selskapet han har etter konas død. Politiets teori er at Ram senere denne samme kvelden fikk besøk av den eller de som drepte han. Etter at han opplevde julestemningen på torget, var det aldri noen som så han i live igjen. Det gikk en uke. Så begynte naboene å bli bekymret. Som sagt så hadde jeg besøk av min broder hver dag. Han kom ut klokka 22:30 og reiste hjem klokka cirka 13:30. Og da fulgte jo vi med hva som foregikk her nede. Men så ble det noen dager som det ble helt stille. Så snakket vi om det her. Og så sier broren min, nei, vet du jeg gjør, Sverre, sånn. Nå går jeg ned sånn, og ser i postkassa til Ronald. Og vi så jo han var ute til posten hver eneste dag. Ja, det hadde vi ikke sett på flere dager. Og da han kom ned da, så skjønte han at det her er noe gærent her, hva posten heter. Så ringte han da til datteren og fortelte som det var at postkassa var full og det måtte være noe gærent. Så kom hun ut med en gang. Og da lå han i gangen der nede. Ronald Ram var drept. Han hadde ligget i entréen i minst en uke, mente rettsmedisinerne. Pensjonisten var slått med et slagredskap. Skadene var størst i hoderegionen. Hendene var bundet med tau, men ikke strammere enn at han kunne bevege armene opp til en halv meter fra hverandre. Den spreke pensjonisten slåss lenge for livet. Kampen foregikk i flere rom, men til slutt måtte Ram innse at overmakten ble for stor. I et siste desperat forsøk for å få hjelp, krabbet han trolig ut i gangen for å utløse alarmen i huset. Men han hadde ikke krefter igjen. Han ble liggende i gangen og døde av utmattelse, blodtap og kulde. Drapsmennene fikk over en ukes forsprang på politiet. Det viste seg at Ronald Ram på forhånd var blitt advart mot at noen skulle ta han. Det gikk rykter i det kriminelle miljøet i Larvik om alle pengene han hadde i seifen. Ram hadde derfor kjøpt seg en hagle til selvforsvar, men våpen lå urørt på soverommet da gjerningsmannen kom. Det var heller ingen tegn til innbrudd. Ram må ha låst opp døren selv for sin drapsmann. Alt tyder på at Ronald Ram kjente og stolte på den eller de som ringte på døra hans. Da Ronald Ram ble obdusert, gjorde rettsmedisinerne et sjokkerende funn. Ronald Ram ble voldtatt før han døde. Hvem kunne finne på å gjøre noe slikt? I tillegg fant politiet katten til Ronald Ram. Den var drept med kniv og kastet ned i kjelleren. Politiet hadde nå et fullverdig DNA fra gjerningsmannen, og Kripos laget en gjerningsmannsprofil ut fra funnene på åstedet. Det virket som om gjerningsmannen lette etter noe hjemme hos Ram. Skuffer og skap var åpnet, madrasser var spjæret opp, men likevel var ingenting stjålet. Ikke engang det nye haglegeværet var rørt. Politiet mener derfor at gjerningsmannen hadde vært ute etter nøkkelen til seifen i kjelleren, og at Ronald Ram ble mishandlet fordi han ikke ville røpe hvor nøkkelen var. Han tok med seg hemmeligheten i graven, for seifen var urørt. Mer enn 400 personer fra det kriminelle miljøet i Larvik måtte avgi blodprøve, og ble sjekket opp mot DNA-profilen politiet har på gjerningsmannen. Men
ingen passet. Tips og rundspørringer i nabolaget førte heller ikke fram. Et vitne opplyste å ha sett to menn til fots på vei mot Rams hus like før det antatte drapstidspunktet. Et annet vitne hadde sett Ram i en heftig diskusjon med to menn i Larvik sentrum samme dag som drapet skjedde. Men heller ikke dette hjalp politiet. Politiet pågrep en person de mente hadde truet Ram, men sjekket han snart ut av saken. Nok et tilbakeslag for politiet, og de kommer fortsatt ingen vei. Det er altså mye som tyder på at Ronald Ram kjente drapsmannen. Det var velkjent at han oppbevarte store verdier hjemme. Kanskje kom drapsmannen da han trodde at Ram ikke var i huset. Uansett er det aldri noen som har forstått hvorfor han ble bundet og voldtatt. Vet du hvem som drepte Ronald Ram? Ring Larvik politistasjon på telefon 33 13 20 00. Du kan også ringe oss i fornemmelse for mord på telefon 24 14 92 20. Politiet har en fullverdig DNA-profil, men den er jo ikke verdt noe så lenge de ikke finner personen som passer i profilen. Det kriminelle miljøet i Larvik er samfart uten resultat. Politiet har nærmest gitt opp. 7 år er gått. Er det virkelig mulig for de klarsynte å finne nye spor etter så lang tid? Vi bruker som vanlig to klarsynte som jobber uavhengig av hverandre og som ikke møtes. De kjenner ikke saken på forhånd. Grete Sandvold fra Bardufoss har vi møtt i tidligere episoder av Fornemmelse for mord. Hun forteller at hun oppdaget sine spesielle evner allerede som barn. I dag bruker hun evnene til å hjelpe folk med alle slags problemer. Jeg ser ting i bilder, så begynner bildene å komme. Altså, noen ganger kan det ta tid, og noen ganger kan bildet komme med en gang, alt etter sam. Også kan det være det at jeg kan plutselig befinne meg i et hus. At det er akkurat som at jeg er i et hus, eller at jeg kan se det fra forskjellige vinkler. At det er akkurat som at jeg på en måte også kan befinne meg ovenifra. Og så ser det liksom på den måten, altså. Danske Sten Kofod har deltatt i flere episoder av Fornemmelse for mord i Danmark. Der har serien vært en stor suksess, og politiet har gjenopptatt flere saker etter at Kofod og de andre klarsynte har sett nærmere på det. I Danmark har de klarsynte samarbeidet tett med politiet, og Sten Kofod er forundret over det norske politiets skepsis. Ja, skepsis er sunt, men man skal ikke være lukket, man skal være åpen over for at verden ser annerledes ut enn lige det, der kan måles og vejes. Og det er fint nok at være skeptisk, men man skal også være åpen over for sandsynligheden for, at det rent faktisk sker. Og det gør det jo i Fornemmelse for mord. Vi beviser jo, viser i hvert fald via vores evner, at vi kan noget andet end lige det, vi går rundt og tror, at vi kan mennesket, ikke? Det går en eller flere drapsmænd løs. Vi tar de klarsynte med til Larvik for å puste dem i nakken. Jakten på nye spor starter, og husk at de klarsynte ikke kjenner saken på forhånd. De har faktisk aldri vært i Larvik før. Sten Kofod er på vei ut til åstedet på Rødberg. Hva sa du byen hed, undskyld? Larvik. Larvik. Vi kjører den samme ruta som Ronald Ram siste gang han ble sett i live. Fra Larvik sentrum er det noen kilometer til avkjøringen til Rødberg. Men før vi kommer til boligfeltet der Ram bodde, stopper vi bilen. Kofod skal på egen hånd se om han kan finne åstedet. Rams bolig ligger ca. 500 meter unna. Ja, jeg er klar. Hva vil du ha? Jamen, hva har du? Hva kan jeg velge imellom? Jeg har et bilde, og jeg har flere bøker som tilhørte ham. Som personer har du? Ja. Du kan få alt, eller du kan få en av delene. La meg starte med å få bøkene.
dette er tuberkulinkort. Jeg vil helst ikke, heller ikke læse, du, så teksten skal være nedad, så jeg ikke bliver farvet. Godt. Fint. Mere? Nej, fint nok. Og det jeg gør nu, det er, at jeg via de her fysiske genstande, som der har en energi omkring sig, som den myrdede har rørt ved, bruger jeg nu til at tune ind på den personen. På dette tidspunktet ved Sten Kofod hverken navn eller alder på Ronald Ramm. Det første, der kommer, det er, at jeg mærker noget ved mit hoved. Jeg får en oplevelse af, at det er en mand. Jeg ved ikke lige, hvad det er, jeg mærker med mit hoved nu, men det skal jeg nok finde ud af. Har du et navn på den her mand? Ronald Ramm. Den her mand virker lidt ensom. Altså, han Ronald. Grete Sandvold skal forsøge at finde ud noget om drapet fra det samme bilde og eiendelene efter Ronald Ramm. Han har problemer i forhold til lungen, ser jeg. Jeg ser at han hoster lidt, og lungekapaciteten er ikke så bra. Så ser jeg at han, Ronald, han har brugt noen medisiner. Så ser jeg også at han har hatt noe i forhold til hjertet sitt. En bilyd i forhold til hjertet. Hans lunger er svage. Som om at det godt kan være svært at trække vejret. Du kan selvfølgelig også finde hans navn ved at blå i bøkene, men det er jo ja, dig. Ja, jeg vil helst lige undgå det. Ja, nu ved jeg, at det er en mand, så det kan jeg jo lige... Ronald, er det rigtigt? Rasmussen? Eller? Ronald Ramm. Ronald Ramm, okay. Ronald Ramm. Hvor er Ronald Ramm? Er der et billede af ham? Ja, han ser så godt ud. Dels oplever jeg, at der er en forbindelse til det område dernede. Men... Jeg har også lyst til at gå den vej. Men der er ikke nogen åbning i... det kan være, at jeg skulle gå lidt, bare. Sten Kofod går tilbage vejen, vi kom fra, og beveger sig dermed bort fra åstedet. Intensiteten af ham og hans energi, gerningsstedet, jeg oplever ikke, at jeg skal gå længere den vej i hvert fald. Ronald Ramm. Kofod snur og går tilbage igen. Så ser jeg også en bil, og der er det mørkt ute. Så ser jeg også det, at det kommer ind en mand, og at de krangler i gangen. Så ser jeg også et basketak med den her mannen. Og den her mannen, han er lidt kraftig af sig. Han er mørk. Veldig høy mann. Så ser jeg også et slags brekkjern. Ronald ligger på gulvet. Han tar seg til magen. Gjerningsmannen forsvinner ut av døra. Og det virker som at han er blitt stukken. Men jeg forstår ikke, men det er akkurat som at det er noe med rumpa, for å si det på den måten. Jeg forstår det ikke helt. Vi leder litt lenger. Kofod går nå i retning av åstedet. Han velger å gå inn Rødbergsvingen, og er nå på riktig vei. Så ser jeg også det at han har fått noe sånn slag mot tinningen. Og igjen så ser jeg det her med
med rumpa. Det høres veldig dumt ut, men... Ja, nå lar jeg meg bare lede. Jeg vet ikke hvorfor, hvordan. Det er en følelse. Kofod har stoppet opp. Han står nå med ryggen til Ronald Rams hus. Kofod fortsetter å gå langs eiendommen som en gang tilhørte Ram. Men han går videre til han kommer til stien som Ronald Ram benyttet da han hentet stein fra stranda nedenfor. I neste del av Fornemmelse for mord får du se hvordan de klarsynte finner enda flere detaljer, og vi avslører hvordan de antatte gjerningsmennene ser ut. I første del av programmet fulgte vi klarsynte Sten Kofod mens han lette etter åstedet der pensjonist Ronald Ram ble drept i 1995. Kofod gikk rett forbi huset til Ram og endte opp på en sti like ved. Klarsynte Grete Sandvold så at Ronald Ram ble drept av en høy, mørk gjerningsmann. Hun så at det hele startet med en krangel i entréen hjemme hos han. Da Ronald Ram ble funnet, lå han i entréen. Nå fortsetter de klarsyntes jakt på nye spor etter den eller de som drepte Ronald Ram. Så ser jeg også noe med skrujern. Og så ser jeg at han har noe her i bakhodet av Ronald. Men da er han død. Noe merke eller noe sånt her bak. Jeg vet ikke hva jeg laver her lige nu, når jeg indrømmer. Andet net. Jeg lod meg guide. Det føles enormt riktigt, altså. Men jeg kan ikke pege og sige der. Det, jeg ved det ikke. Jeg kan ikke komme det videre på den måde her. Vil det bety noe om jeg fortalte deg noe mer? Ja, så du kan i hvert fall starte med å fortelle meg om jeg har gått ned den riktige vei. Eller om det er 2 kilometer den andre retning, ikke? Det er den vei. Eller hva? Nei, det er det huset. Ja, men sjovt. Ja. Men det var også... Ja. Ok, det gir mening. Takk. Den brune døren. Rett bak den døren ble han altså funnet. Ja. Drap måtte ha skjedd på natta. Sen kveld. Og så... Så jeg ser det mellom 11 og 1. Det er mørkt. Så virker det som at huset av Ronald med det... Det satt frem litt sånn juleting. Altså, så jeg kan se det som må drape på han Ronald har skjedd i desember. Så begynner Kofod å beskrive en gjerningsmann. Og jeg opplever en ung mann. Jeg opplever ham værende mellom 24 og 29 år. Jeg opplever slag. Det er noe der velter meg om kul. Det virker også som at han har kjennskap til gjerningsmannen. At han godt vet hvem det er. Men at det ikke er noen sånn nære relasjoner. Men han vet hvem vedkommende er. Det ser jeg. Det har utviklet seg annerledes enn det det var tiltenkt. Fra morderens... Han kjente ham. Han visste hvem han var. Og derfor skulle det ha den slutning. Så der er en, denne mann, Ronald,
familie han kjenner, hvis sønn det er. Jeg ser at den her mørke mannen som er inne i huset av Ronald, som er da også gjerningsmann, han holder han opp mot veggen, men han løfter han ikke fra gulvet, men det liksom han tar han sånn, ser jeg. Jeg opplever de der slag og vold og angst og gå vekk og la meg være og hold nu kjeft og så mange panikaktigt over at jamen, det var slet ikke, jeg er kommet et helt annet sted hen enn der hvor jeg egentlig ville, jeg skulle egentlig bare inn og stjæle noe og så ligger der en mann her og bløder og holder fast og kjemper og ja, helt annen utgang. Så ser jeg liksom at det kommer inn en til mann foruten gjerningsmann. Og den mannen er ikke så høy. Jeg ser hele tiden ham her, den unge mann som sagt, som træder inn over og slår og sparker og sånne ting. Og så aner jeg en i bakgrunnen, en i kulissen, om du vil, en annen mann. Så ser jeg en dame, og mørkt langt hår. Og jeg ser at hun bruker stoff. Og hun sitter i den bilen. Hun er tynn, ser jeg. Altså, hun er lite og nett. En søt jente. Disse her tre, de er to menn og en dame. Fer litt rundt, fester en del. Jeg ser også det at det blir røkt hasj. Og så får jeg et navn her, Lysaker. Han er en mann der kjemper. Er han kravlet efter, eller hva er det for noe? Fordi det er som om at han så igjen konfronterer denne her mann, og igjen blir slået, skråstrej, sparket ned. Og så ser jeg at de to mannfolkene er inne der, og så da leter de, men da ligger han der. Den anden er litt mer hærdet enn ham han kjenner, gerningsmannen. Og hærdet mener jeg litt mer kriminaliseret, litt mer rå. Gjerningsmann, enn den mørke mann, har litt sånn høye kinnben, ser jeg. Det er akkurat som at det er litt hult inn sånn. Veldig markerte kinnben. Ja. Jeg får ikke mer. Grete Sandvold forsøker å finne enda flere detaljer. Herregud. Jeg ser at den her mørke mannen har holdt i katta, at hun skriker. Fy, altså. Så utifra det ser seg akkurat som at det er blod på katta. Jeg kan si det her nå, at katten til Ronald ble drept. Sier du det, altså? Har de noe tilhørighet til Larvik? Vet du noe om det? Ja, det tror jeg. Jeg tror det. Så jeg kan se det, for de er ikke så langt unna, altså. Men jeg får inn et navn, og det gjorde jeg faktisk i går også, men det var liksom så veldig diffust. Altså, jeg får inn noe med eller noe sånt. Og så får jeg også inn et navn og så får jeg inn et navn med De klarsynte har nå byttet roller. Grete Sandvold skal forsøke å finne åstedet,
Også med henne starter vi turen i Larvik sentrum. Utifra følelsene mine nå, så har jeg en klar følelse på at det må være litt utenfor sentrum. Vi kjører ut Stavernveien. Tar av mot Rødberg. Og stopper på samme sted som med Sten Kofod. Innkjøringen til Rødbergsvingen og åstedet ligger noen hundre meter foran oss. Vil Grete Sandvold finne stedet? Akkurat denne plassen, den har jeg sett i et bilde. Jeg føler veldig dragning der. Akkurat som med Kofod er Grete Sandvolds første innskytelse å gå tilbake samme vei som vi kom. Altså fjerner hun seg fra åstedet. Kan du bekrefte liksom om jeg er på rett vei? Hvis vi skal nærme oss huset til Ronald Ram, så går vi motsatt vei nå. Går vi motsatt vei? Sten Kofod får utlevert det samme bildet og de samme bøkene som han jobbet med på åstedet. Det har vært et bilde av at han har haft noen verdigjenstande hjemme hos seg. Penge, ting der kunne omsettes, verdifulle ting. Et tip om at der har vært verdier i huset, og en idé om at han ikke var hjemme på det tidspunkt. Og der er to menn der står utenfor huset, og så opplever han våkner. Ronald. Stadigvæk, jeg ser det opp i fugleperspektiv og ned. Ja. Og derfra hvor han sover, er der selvfølgelig en dør ut til gangen som nesten går igjennom hele huset. Fra døren. Og der træder han ut og egentlig blir overrasket dem. Selv om Grete Sandvold har fått vite at hun er på vei bort fra åstedet, ønsker hun likevel å følge intuisjonen sin. Noen hundre meter unna bilen kommer vi til en liten stikkvei. Jeg føler meg forferdelig dårlig akkurat når jeg går her. Det er mye oppmerksomhet omkring hans hoved. Jeg får forferdelig hjertebanker. Jeg føler at jeg vet ikke helt, men liksom jeg får noe med halsen og hjertebanker. Jeg kjenner meg forferdelig redd. Og at det har med altså, drapet. Det er mye forvirring, det er mye faren. Det er ikke meningen at han skulle være der. Og så ser jeg en skuffe, der blir trukket ut. Og så får jeg ordet kniv, og så ser jeg en skuffe, der blir trukket ut. Han har vært irriterende, træls, dum. Ja, det er, og der kommer den der energi til stedet, når de er for meget, altså. Øj, slip. Der bliver ligesom om, der bliver holdt i hans fod. Meget pist. Meget vred. Grete Sandvold går tilbake mot bilen, men er usikker på hvor hun skal gå videre. Nå har jo du sagt at vi må gå denne veien. Men det er ikke der din intuisjon sier at du skal gå? Nei, altså, jeg føler forferdelig dragning der bortover. Sandvold går nå i retning av åstedet og kommer etter et par hundre meter til innkjøringen til Rødbergsvingen. Noen hundre meter ned denne veien ligger huset til Ronald Ram. Herfra får hun ingen hjelp til å velge veien videre. Så får jeg orden i tingene. Det er Ronald nu. Ikke rig, heller ikke, men har det godt økonomisk. Slik du ser det, er det sånn at når Ronald våkner, så er disse to allerede inne.
sådan oplever jeg det, ja. Jeg oplever, at han vågner ved, at der er nogen i huset og står op. Og hvad er det, der sker? Ja, det er som om, at der er, som om de har prøvet på at, jeg ved ikke, som om de har prøvet på at komme ind af et vindue. Der må være nogle mærker ved et vindue. Også, kan man sige. Jeg ved ikke, om de er kommet ind, men der er et vindue med nogle mærker på. Det er sådan, jeg så det. Og så det næste, jeg så ser, det er døren, som ind- og udgang. Grete Sandvold befinner seg rett foran Ronald Rams hus. Jeg kjenner meg veldig dårlig her også. Kan det være noe her? Dette er Ronald Rams hus. Jeg tenkte det at det, for jeg føler at her er noe. Men i motsetning til Sten Kofod har ikke Grete Sandvold lyst til å bli ved åstedet. Jeg skjønner ikke det, men jeg føler bare også en så forferdelig dragning her. Hvor jeg opplever den blonde gerningsmand inden i mere siger, lad os stikke, lad os gå, lad os komme væk. Og jeg oplever, de løber op ad vejen og til højre. Men jeg føler, at det er noe over her. Og da de kommer op til vejen, der går de. Og jeg oplever, at de bliver nødt til at gemme sig, fordi der kommer en bil. Så der er faktisk kørt en bil forbi i det tidsrum, som har set en parkeret bil længere fremme. Så der er rent faktisk et vidne, der har set en bil holdende parkeret. Der er ikke nogen i den. Nej, den er sort, eller den er slukket, død. Ja. Det høres jo nesten ut som de har parkert omtrent på det samme stedet som vi parkerte i går. Ja, lenger fremme, så opplever jeg det, men i det område, ja, innenfor 50-60 meter, ja. Ja. Bilen, den minner om en gammel Volvo i formen. Helt klart det er noe her. Grete Sandvold har kommet tilbake til stikkveien hun først gikk til. Jeg vet ikke. Jeg har en sånn veldig følelse av at det er noe som er brukt på han som må, er her i området, eller det har noe med våpen å gjøre. Altså noe som er blitt brukt. For det føles enda sterkere her enn der med huset hans. Er det mulig at gjerningsmennene kan ha kastet fra seg noe her? Ja, det er den følelsen som jeg har, og det inntrykket som jeg får. Jeg blir veldig urolig. Så det du tenker som kan ligge her kan være for eksempel et brekkjern eller et skrutrekker, som du har nevnt? Ja. At det kan være noe spor her. Det er jo så mye, det kan jo være grodd igjen, eller grodd over, at det hever noe. Jeg opplever, at disse to unge mænd, den ene bor midt mellem Morstedet og Larvik, og den anden bor i Larvik. Så det er sådan en, ja. Gerningsmand 1 er en ung, 23-årig mand, blond, lidt halvlangt hår, kender den myrdede, kender Ronald. Ronald kender ham. Han er 78,
82 høy, almindelig bygning. Den profesjonelle tegneren Lars Slettebø får beskrivelsen av gjerningsmennene slik Sten Kofod ser dem. Kofods to gjerningsmenn hører hjemme i Larvik-området. Den mørke, kraftige mannen beskrives som hovedmann, mens den blonde har en mer tilbaketrukket rolle. Opplever ham som værende åpen og lys. Kunne godt se yngre ut enn hans alder. Har et lille forskramt, eller har et forskramt uttrykk i øynene. Men de er mer åpne hvis jeg sammenligner dem med gjerningsmann 2. Kofod og Sandvold har svært like beskrivelser av de som tok livet av Ronald Ramm. Begge ser en mørk og en blond gjerningsmann. Grete Sandvold ser i tillegg en kvinne med mørkt langt hår som venter i en bil. Hun ser flest detaljer rundt den mørke gjerningsmannen. Hennes beskrivelser blir gitt til vår andre tegner, Anita Våmar Tveit. Mørke øyenbryn. Og så har han veldig lange øyenvipper. Og så ser jeg også i forhold til nesene hans, normalt lang nese, men det er en liten sånn kant på, en bitteliten oppstopper, ser jeg. Litt ytterst. På ene øre har jeg en slags sånn der han øredobbe, og det går i sølv. Og at han har litt sånn der han skjeggvekst, men ikke skjegg, men så skjeggstubber mer. Og en ørering. De to yderste knor, lillefinger og ringfinger, er et merke av en eller annen art. Om det er et ar, ja, det kunne det være. Men der er i hvert fall noe der. Om det er et riktig navn eller et kunstnernavn, jeg vet ikke hvorfor jeg skal si det, det vet jeg ikke, men han kjente den blonde fyr. Snart er tegningene ferdige. Kripos og politiet Larvik la ned et betydelig arbeid i å finne Ronald Ramms drapsmann. Opplysningene i dette programmet kan være av interesse for etterforskerne. Men hva som skjer videre får vi ikke vite. Politiet Larvik nekter nemlig å stille opp og svare på spørsmål om denne saken. Uansett får de her en oppsummering av hva de klarsynte har funnet. Begge de klarsynte mener drapet må ha skjedd på en mørk årstid. Grete Sandvold peker spesifikt ut desember måned, noe som stemmer. Det satt frem disse juleting. De klarsynte mener det var to personer som tok livet av Ronald Ramm, og at han i hvert fall visste hvem den ene var. Sten Kofod mener de brøt seg inn, mens Grete Sandvold fornemmer at Ronald Ramm åpnet døren for sine drapsmenn. Den mest voldelige av dem var høy, mørk og kraftig, og hadde en ring eller øredobbe i øret. Begge de klarsynte peker på høyre øre. Den andre var mindre og blond, og ifølge Sten Kofod var det han som Ronald Ramm kjente. Familie han kjenner. Med sønn. Det er. Grete Sandvold ser i tillegg at en kvinne kan ha vært innblandet i drapet. De klarsynte mener penger var motivet. De ser at flere våpen og gjenstander blir brukt, og noen hundre meter unna åstedet peker Grete Sandvold ut et sted der hun mener det fremdeles kan befinne seg en gjenstand gjerningsmennene har kastet fra seg. Begge de klarsynte kommer med flere navn i forbindelse med drapet, og de har oppsiktsvekkende like beskrivelser av gjerningsmennene. Dette er den mørke mannen slik Sten Kofod beskriver ham. Kraftig, høy, mørke trekk og høye kinbein. Grete Sandvold beskriver sin gjerningsmann nummer én på nesten samme måte på tegningen til høyre. Legg merke til at begge de klarsynte ser en ørering eller øredobb i høyre øre. Dette er den blonde mannen i henhold til Sten Kofods beskrivelser. Han har lengre hår, blå øyne og er mer hengslete enn den mørke. Også Grete Sandvold ser en gjerningsmann nummer to. Også hun mener han har lyst langt hår, og at han er lavere enn den mørke mannen. Sandvold ser også en kvinne som venter i en bil. Hun har mørkt langt hår og pent utseende. Hun har flere ringer i øret og bærer ofte et hodeplagg.
Sandvold mener hun er stoffmisbruker, og at de tre var en gjeng som holdt sammen da drapet skjedde. Vet du hvem som drepte pensjonisten Ronald Ramm? Ring Larvik politistasjon på telefon 33 13 20 00. Dersom du ønsker å være anonym og ikke vil snakke med politiet, kan du ringe oss i fornemmelse for mord på telefon 24 14 92 20. Vi er tilbake om en uke med en sak om en ung gutt som er sporløst forsvunnet. Foreldrene frykter at han er drept. Takk for i kveld. Og nye drapssaker tas frem i lyset i fornemmelse for mord hver søndag klokken 21.30 her på TV Norge. Nå er det tid for Aktuelt og været.